Velkommen til kanalen. I dag skal vi snakke litt om bevisstgjøring og prioriteringer. Hvordan bevisstgjør du deg om dine valg og prioriteringer? Du kan jo starte med å spørre hva er det viktigste du har her i livet? Er det familien din, eller alle vennene dine? Kanskje det er huset, kanskje bilen, kanskje hagen, kanskje karrieren? Jeg vil argumentere for at det viktigste du har her er tida di. Det er tida som har den største innvirkningen på hvordan du lever livet. Og du må prioritere tida di. Du må prioritere tida di for å kunne leve det livet du ønsker å leve. Og du må bruke tida på noe du mener som er verdifullt. Og i det hele tatt for å kunne leve det livet du ønsker, så må du rette oppmerksomheten mot bevisstgjøring av dine valg. La oss si at du har noen drømmer her i livet. Du må huske på at drømmer uten mål, ja, det er bare drømmer. La meg si det igjen. Drømmer uten mål, det er bare drømmer. Så det er veldig viktig at du vier oppmerksomheten din mot drømmene dine, sånn at du faktisk kan oppnå noen av dem. Du må jobbe konsekvent mot dine mål. Ofte så innebærer det at du må tenke utenfor boksen. Du må ta sjanser. Maxime Lagacé sa en gang det høyeste tegnet på indre frihet er når du ikke lenger vil endre det nåværende øyeblikk. For å oppnå indre frihet så må du jobbe konsekvent mot det. På et tidspunkt i livet vil du feile. Det er bare å akseptere. Det er uunngåelig. Du vil være dårlig. Du vil være flau over deg selv. Du vil ha gjort noe dumt. Men for hvert forsøk du gjør, så er det ett steg nærmere mot suksess. For å oppnå noe du aldri har oppnådd, så må du gjøre noe du aldri har gjort før. Og hvis du ikke feiler, så har du ikke prøvd hardt nok. Ikke vær redd for å feile. Det var som på en IQ-test der du skulle tegne 5 streker innenfor 9 prikker uten å løfte blyanten. Den eneste måten du kunne gjøre det på var å tegne utenfor arket og inn på arket igjen. Du må tenke utenfor boksen for å oppnå noen av drømmene dine. Husk på, drømmer uten mål, det er bare drømmer. Du må ta sjanser. Vi har tatt sjanser. For eksempel, vi har hatt et friår. På det friåret så måtte jeg spørre om permisjon fra jobben. Jeg mannet meg opp til å gå til sjefen, og så spurte jeg om jeg kunne få permisjon. Jeg fikk ingen svar der og da. Han sa bare, kom tilbake om en uke. Du kan tro jeg var nervøs på den uka. Jeg gikk og grublet hva ville skje hvis jeg ikke fikk permisjon. Skulle jeg si opp? Skulle jeg ikke si opp? Og jeg og kona hadde snakket ganske mye om det her, og jeg landet på at hvis jeg ikke fikk permisjon, så hadde jeg sagt opp jobben. Uka gikk nå, og sjefen kalte meg inn på kontoret igjen, og vi setter oss ned da. Og han sier, vi har som en policy i firmaet å ikke gi permisjon til våre ansatte før sånn rekreasjonsår. Ja, det var jo en hard beskjed å få da, men som jeg og kona hadde bestemt tidligere, hvis det var meldingen jeg skulle få, så kom jeg til å si opp jobben. Så jeg gikk jo hjem da og fortalte nyheten, nei, jeg kunne ikke få permisjon fordi det var en arbeidspolicy. På jobben min så har jeg da 3 måneder oppsigelse. Da det var 3 måneder igjen til vi skulle ha friåret vårt, så skrev jeg et oppsigelsesbrev til sjefen og leverte det inn da. Det var jo ingen problem sånn sett. Han tok det veldig fint, og det var ingen sure miner eller noe sånt. Arbeidsdagene gikk nå videre da.
Men 2 uker før jeg faktisk skulle slutte, så kom han og sa til meg, du, når du kommer tilbake fra det friåret ditt, så må du komme hit og spørre etter jobben tilbake. Så det var jo et tegn på at de ville ha meg tilbake i den samme jobben da. Så da var nervøsiteten litt mindre enn den var tidligere da. Så det endte jo med at jeg sa opp jobben da, for at jeg og kona skulle kunne ha et friår. Hvis du synes sånn her innhold er spennende, lik videoen, abonner på kanalen og vurder å se flere videoer av den. Jeg og kona, vi har jo bevisstgjort oss selv fordi vi har en stor frykt for å leve permanent i A4-livet og hamsterhjulet. Vi ønsker å bestemme selv hva vi vil bruke tida vår og hva vi synes er verdifullt. Så føler vi at vi kan ha mindre stress da. Vi ønsker å bruke tida mye på tur fordi det gir oss veldig mye glede. Det gir oss en enorm frihetsfølelse. Vi har aktivt brukt oppmerksomheten vår på å ta noen valg for å oppnå våre drømmer. Vi har konkretisert drømmene våre. Vi har for eksempel snakket veldig mye om det. Hvordan vi skal kunne oppnå våre drømmer. Hva er det vi ønsker å oppnå? Jeg har mine drømmer, Ona har sine drømmer. De er ikke helt like. Så det vi har gjort er å sette oss ned og skrive ned hver våre drømmer. Og så prøver vi å sammenkjøre hva vi ønsker å oppnå i lag. Vi har skrevet ned prioriteringslister der vi har ikke prioritert. Det kan for eksempel være på den prioriterte lista vår så har vi hvordan drømmer vi har. Mer frihet for eksempel. Være i naturen. Bringe mer tid sammen som en familie. Og på den ikke prioriterte lista så er det kanskje karriere, huset, bilen, hagen. Og prioritetslista vår, alle drømmene våre er på prioritetslista. Og noen av de drømmene blir mål. Sjekk ut de andre videoene på kanalen. Du vil kanskje finne dem spennende. Takk for nå. Ha det.